skal være med på nå? Først er det Fredrikstad Open, og så er det jo GP helgen etter. Så er det 2 uker til Fredrikstad Open. Har dere stilt før? Nei, det er debutanter begge. Begge er debutanter. Ja. Hvordan var det dere kom inn i miljøet her på 24? Via venner. Vi har noen som har stilt i fjor. Og så har vi jo hørt litt om Tommy. Vi har jo tenkt på å stille før, men vi har ikke følt oss klare før nå da. Hvor gamle er dere? Jeg er 21. Jeg er 23. Hvor lenge har dere vært på dietten da? Jeg går inn i 12. uka nå. Hvordan har det vært? Til tider tøft. Så lenge vi bor sammen, så går det hende, eller kan det hende, vi havner litt over på hverandre. Så kjenner vi litt på energien og litt sånn på humør generelt. Så, men stort sett så går det greit. Det er verdt etter slutt, så. Har dere tenkt noe mer på etter konkurransen? Har dere lyst til å bygge dere oppover, eller vil dere... I hvert fall opp en klasse. Jeg har i hvert fall tenkt ikke noe mer enn Body Classic, men jeg tenker fitness og athletic er jo veldig greit som en start som en debuterer da. Så eventuelt se hvordan det går, og så tar vi det derfra. Det er hva jeg i hvert fall har tenkt. Hva er det som fascinerer dere med den sporten som gjør at dere har lyst til å gjøre dette? Jeg føler at athletic fitness passer oss bra, for vi klarer å presse oss både fysisk og psykisk da, på min måte. Det med øvelse, jeg er tidligere hockeyspiller, så idrett er i familien da. Jeg synes jo det som er fordel med denne sporten nå, for det første så gir det deg en pen kropp, for det andre så gir det deg veldig mye selvtillit, og i hvert fall nå, jeg får i hvert fall veldig mye skryt da, høre at det er veldig motiverende å se at jeg har kommet i den formen jeg har kommet i, og det er motiverende for andre, og det er også motiverende for meg. Så jeg synes det er veldig, veldig moro da, å holde på med denne sporten her. Hva synes folk rundt dere, familie og venner om det? De synes det er kjempekult. Ja. Støtter oss, 100%. Ja. Bare bra feedback. Hva forventer dere av konkurransen da? Har dere lyst til å... Altså, tror dere at dere kan vinne, eller... Stille jo for å vinne. Ja, selvfølgelig. Dere gjør det? Ja, det er det vi ikke har stilt før. Fordi dere ville vente til dere kom i den formen som gjør at dere kan vinne. Ja, det får være en pallplass. Ja, så lenge jeg kommer på pallen, så er jeg veldig fornøyd. Men jeg satser på å stå øverst. Det er det som er moro. Hvordan er dietten deres? Altså, hva består maten og treningen av? Hvordan trener og spiser dere? Spesifikt, kan ikke gå så spesifikt inn på maten, fordi det har vi en liten hemmelighet på. Men det går mye i kylling og fisk og ris. Og så kjører vi et 6-split program på treninga. Og så en muskelgruppe da, hver dag. Ja. Og roing og alt dette her som dere... Roing, chins og dips, det er 2 ganger. Ja. 2 ganger. Mm. Og da trener dere sammen hele tiden? Trener sammen. Det er bra. Blir gjerne noen timer på studio etter jobb, så det tar jo hele dagen. Det koster virkelig å stille, det koster mye energi, og det er absolutt bra. Så det. Da er det bare å ønske dere lykke til. Jo, takk for det. Tusen takk for det. Det blir moro.